fjellene. Det er noe som drar oss mot dem. De høye toppene. De vakre fjellsiden. Og den gode snøen. Den perfekte linjen. Hver sesong så jakter vi. Men det er ikke alltid like lett. Robert møttes for første gang for noen år siden på sykkeltur I Lyngen. Etter det så har vi begynt å stå litt på ski og snowboard sammen. Å være på tur med han Robert, han sykt stoket. Han en sånn ungt drive. Og han vil alltid bare gasse på I hjernen. Men som man vet så det jo ikke alltid fjellet spiller på lag, og det jo ikke alltid man får gjort det man ønsker. Hold du. Det kom lett. Q2. Den var smooth den der. Ja, det der en effekt av nysene. 100% det der en effekt av nysene. Ja. Det topplaget der. Du ser. Det der jeg vet da faen, altså. Topplanken blir sketchy. Ja, det ikke verdt det. Nei, det ikke verdt det. Ikke litt engang. Det ett problem här. Det är liksom vind jag hela alltid. Ska okej. Har ju peiling. Vi ska ta en brainstorm nu. Ja. Nej, men det måste vi alltså göra. Ja. Det är ju snart 5 år sedan jag flyttade till Tromsø. Det har ju uten tvil vært en ganske bratt læringskurve. Jeg var ikke så vant til å være I bratt terreng før jeg flyttet hit, selv om jeg vokste opp I Lofoten. Og jeg fikk nok litt sjokk når jeg begynte å bevege meg ut I bratt terreng. Det var liksom... Det var ikke helt sånn som på film og på TV. Det var mer arbeid, mer vurdering, kanskje høyere risiko enn jeg sett for meg. Det var betraktelig mye vanskeligere. Jeg hadde jo et inntrykk av at jo flinkere man ble, jo lavere ble risikoen, men for min del så har det nesten føltes motsatt. Altså, jo flinkere man blir, jo mer utfordring søker man, og konsekvensen blir I hvert fall desto verre. Men man gjør det jo fordi at det det beste I hele verden. Kjøre ned I fin side eller fin linje I god snø og sol og med gode kompiser. Det jo derfor man holder på med det, til tross for risiko. Og det jeg har lært som det aller viktigste, å ha en fjellpartner man stoler på. Det har jeg definitivt igjen, Eirik. Han både en ufattelig god snowboardkjører, og en veldig dyktig fjellmann. Han en jeg har lært veldig masse. Tørrbrudkanten. Det er vanskelig å si om det litt sånn sketchy eller ikke. Ja. Synes du det? Det jo litt sketchy. Det jo masse nylåd av nysene. Ja, jeg kjenner meg liksom ikke sånn.
Hæ? Kjempe skråsikker her. Ja, du ikke er, nei. Nei. Nei, ikke heller. Det litt sånn... Det veldig kaldt nå, så folkstudien tar lang tid å stabilisere seg. Ja. Jeg tror kanskje det lureste for oss er at vi liksom gir litt slipp på det her I dag. Fordi du ser at det er... at snøen påvirket av vinden der. Jeg liksom aldri bekymret når jeg ute med han. Vi har samme ambisjon og samme mål. Men jeg merker jo kanskje at han holder litt mer tilbake enn jeg gjør. Han har jo en del opplevelser I fjellet som preger de valgene han tar I dag. Jeg har hatt ganske mange kjipe opplevelser I fjellet tidligere. På min første topptur når jeg var 15 år gammel på Store Kjostien, så kom det et gigantisk snøskred og endte opp med å måtte grave opp både kompisen min og en annen på tur. Heldigvis gikk det bra med begge to. I senere tid så har jeg måtte grave opp to døde folk. Og det kanskje den opplevelsen som har preget meg mest. Jeg har jo fått en enorm respekt for fjellet og det man driver på med I fjellet. Jeg har jo tidligere levd med en sånn nesten fantasi om at det blir jo ikke skje noe galt med meg. Men jeg har jo innsett med årene at hvis man bare eksponerer seg lenge nok og gjør dristige ting, så kan det gå galt med meg selv også. 3, 2, 1... I de her bratte, eksponerte linjen at jeg får de beste opplevelsene I livet mitt. Og det jo derfor jeg driver med det her. Kan ikke du ta... Har du ikke skredsøkken på det? På meg? Ja. Ja. Du kan teste den inn I bilen. Slapp den opp dit. Den dagen I april startet jo med en ganske lang innmarsj. I det vi nærmer oss fjellet, et steg av gangen, så ser det bare bedre og bedre ut. Det bra snø, det stabile forhold. Når vi begynner å klatre oppover linjen, så det så dypt at det så vidt vi kommer oss opp igjennom. Jeg og Eirik ser på hverandre og tenker at dette det vi har ventet på så lenge. Endelig klaffer det for oss også. Det de her dagene man virkelig lever for. Altså, det ser jo helt sykt bra ut. Skal vi se. Ok. Dropp om 5. 3. Satan, det gikk fort!
kropp. Kommer ned fra en sånn der linje og har kjørt sinnssykt god snø og jubler og glemmer kompisene sine, så det virkelig ingenting annet som betyr noe I det øyeblikket. Alt annet I verden forsvinner bare. På den ene siden så frikjøring så skummelt og fjellene kan være så ufattelig nådeløse. Mens på den andre siden så det kuleste I hele verden.